Jeg skal vise den her nå, vannkokeren for troll. Den helt genial egentlig. Det som bra med den at den firkantet og lav, og kan pakkes veldig greit i sleden. Ta liten plass, samtidig så at den kan koke 5 liter vatten på noen minutter. Den har et ytterkammer og et innerkammer. Og så oppi her så går jeg da stengeren som vannkjelen skal stå på. Og oppi her så det en steinullmatte. Og luftehål rundt, og så høl til stengeren. Stikker det inn i hølene her. Sånn. Tømmer på rødsprit. Som den steinullen absorberer. Og så tenner. Sånn. Og så det den fylt med vatten, 5 liter vatten. Og går. Håndtaket nå. Lokket har hull til håndtaket, så den går akkurat opp og sånn. Og da på noen minutter så har jeg kokt 5 liter vatten. Og klar til å ordne fôr til hundene. Da vattnet kokt, så er det bare å ta av vannet. Ordne klar fort til hundene. Jeg vil bare si folk til vannkokeren, så det er en vannkoker og ikke en fôrkoker. Slik at det er viktig at man ikke koker fôret oppe i vannkokeren. Da vil det etter hvert utvikles en bakteriebombe i den kokeren, hvis man ikke får gjort den skikkelig ren. Så det er en vannkoker man koker på vatten og tømmer over i fôrkonteineren, fôrbøtta, og så tilbereder fôret der. En annen ting at man trenger jo ikke heller å koke vannet, det tar lengre tid. Og mange vitaminer og mineraler vil ha godt av å ikke bli kokt for å ivareta vitaminene og mineralene.